Alkohol en lovlig vare I Norge, men det er likevel ikke en vanlig vare. Det en vare som en har behov for å ha egne systemer I forhold til salg, avgifter og regulering av omsetninger, fordi at konsekvensene av alkohol veldig store I vårt samfunn. I de industrialiserte landene det den tredje viktigste årsaken til skade- og helseproblemer. I Norge det rusmiddelet som gir de største helsemessige skadene og de største sosiale skadene. Av og til I rusdebatten skapes det et inntrykk av at det narkotika, ulovlige rusmidler, som det største problemet. Det det ikke. Det alkohol. Derfor det viktig at interpellanten tar opp denne type diskusjoner om alkoholpolitikken på et overordnet nivå, og ikke at alkoholpolitikk I Stortinget bare dreier seg om enkeltsakene og de symbolske diskusjonene. Den internasjonale forskningsbaserte gjennomgangen av hvilke virkemidler som virker I alkoholpolitikken veldig tydelig og veldig overbevisende. Og på 5 av 7 områder så mener jeg at Norge helt klart innenfor der en kan se at vi ivaretar og følger opp de anbefalingene som kommer og som viser seg å virke. Både gjennom alkoholavgifter, priskontroll, gjennom regulering av fysisk tilgjengelighet, gjennom restriksjon på salgs- og skjenketider, antall salgs- og skjenkesteder, tiltak mot promillekjøring, informasjons- og holdningsarbeidende arbeid, regulering av reklame. Men på et av områdene som anbefalt vi kanskje ikke gode nok, nemlig kartlegging av risikofylt konsum og tidlig intervensjon I helsevesenet, økt tilgjengelighet av behandlingsprogrammer. Jeg tror kanskje at vi har langt igjen før at en har fått skapt en holdning, spesielt I helsevesenet vårt, på at en tar opp alkoholkonsum og problemer knyttet til alkoholkonsum I møte med pasientene, for eksempel på fastlegekontorene. Diskutere konsekvensene av det, og ikke minst ha tilbud om endring av risikofylt alkoholvaner før en får et utstrakt problem med sitt alkoholforbruk. Der tror jeg at vi har et godt stykke igjen. På de andre områdene så mener Høyre at vi har funnet en god balanse mellom å ha en alkoholpolitikk som har legitimitet I befolkningen, for det også en av de på en måte, kriteriene som ligger til grunn I forhold til å ha en alkoholpolitikk som virker, nemlig at alkoholpolitikken har en legitimitet I befolkningen. Derfor det ikke sånn at selv om en vet hva som virker, så kan en kjøre det som virker helt til det ytterste, uten at også befolkningen opplever at det rimelig. Derfor så mener jeg for eksempel det at Vinmonopolet har tilpasset seg befolkningens kjøpevaner på andre områder, for eksempel med selvbetjente pol, for eksempel med å ha pol som tilgjengelige I veldig mange kommuner, og ved å ha en serviceinnstilling overfor sine kunder, kanskje det viktigste som har skjedd for å sikre at vi kan ta vare på et så virkningsfullt virkemiddel som det å ha Vinmonopolordningen Hadde Vinmonopolet blitt hengende hjem I det gamle systemet, med en gammeldags tilnærming til sine kunder, så hadde kanskje hele Vinmonopolordningen stått for fall, fordi den ikke lenger hadde hatt legitimitet I befolkningen. Og sånn kan en også gå igjennom område for område. Derfor det viktig å finne denne riktige balansen gjennom å ha virkningsfulle virkemidler, samtidig som at virkemidlene også har en oppslutning I befolkningen. Og der mener Høyre at man har funnet en god balanse. Det viktig å ivareta en alkoholpolitikk som fungerer. Norge har en alkoholpolitikk som fungerer I forhold til at vi klarer å holde oss på et nivå på alkoholforbruk som under de landene vi ellers kan sammenligne oss med, selv om det selvfølgelig også på dette området finnes områder for forbedringer. Når det gjelder tilbud til grupper, så vil jeg også trekke frem, som flere av de andre har gjort, nemlig at pårørende kanskje den gruppen
som jeg har til mest oversett innenfor dette området, og som jeg har behov for å løfte fram.